bare, ikke bare. Mathias. Hei, hei. Mathias. Hva kjeks? Mathias, ikke film. Det var kjekt å se deg, jeg traff deg her. Ikke film. Ja. Jeg var i en slåsskamp i går. Nå kommer det ene som slo meg rett og slett. Og så var det bare smelt i det. Det fikk hele, tuste hele under meg. Ja, men meg er det bare med å være ikke med han. Han mistet livet. Jo. Men jeg stakk. Jo, jeg er etterlyst nå. Men du må holde kjeft om det. For da var... Jeg vil ikke møte at jeg er redd slag. Jeg er ikke alene for dette. Jeg slo meg så faen. Bang! Og så smelte jeg det han. Ja, jeg må jo forsvare meg selv. Så han finito. Tenk deg hvis du går på byen, for å kose deg, så kommer en jenta slår til deg. Står du og sier, å så koselig, bare misbruk meg, bare bank meg av. Du gjør ikke det, vet du, du gjør at du går og slår meg, så du ramler her ned. Så dør du. Men du har forsvart deg. Forsvarsmekanisme, har du hørt om det? Nei! Det er jo at du ser hvor hånden hånden er. Ja, på korlevitamin kan du. Korlevitamin. Men jeg, vet du det, når jeg på teamet din skulle slå en sånn boksehandsker, for eneste når jeg slo i boksehandsker, så gikk det og eneste jeg som hadde det mest år. Jeg har tenkt i boksen! Og hva?